Hei på, folkens! Velkommen tilbake til Nerix her. I dag er det lørdag. Nå traff jeg rett dato. Eller, det dag. Sånn var det. På DreamHack så hadde jeg en greie med å åpne masse Chroma-kasser. Jeg tror vi åpnet over 200 kasser. Og fordi at jeg ville få Karambit Doppler, som er min... Det er min ultimate kniv i CSGO. Og ja, jeg kunne sikkert ha solgt alle skins jeg har i The Tournament og kjøpt den, men det vil jeg ikke. Jeg har gjerne lyst til å få den i kasse. Så i dag så blir det en ny kasseåpning. Og i videoen som jeg la ut skal vi se, når jeg var på Nordic Screens, så sa jeg det at da ønsket jeg tilbakemelding på hva jeg skulle gjøre på 2000. Og mange av dere foreslo kasseåpninger. Så det her er en... Det blir to videoer for å feire det. Så det blir video nummer 1 for å feire det. Det er passert 2000. Og det blir da å prøve å få da en Karambit Doppler. Så det her blir da en slags ny serie som heter... Skal vi kalle det Veien til Karambit Doppler del 1. Ok? Så for hver episode så åpner vi 20 kasser. Frem til vi da har fått en Karambit Doppler. Og det er det som kommer til å bli litt av kasseåpningen fremover. Det blir to kasseåpningsvideoer, det blir det. Det blir det vanlige som på mandag, og så blir det den her. Vi kanskje skal prøve å legge til lørdag, kanskje. Vi får se litt. Så vi prøver, vi går i gang. Vi har kjøpt oss 20 kasser, vi har 20 nøkler, vi er ready to go. 20 kasser per episode. Let's go! Og så får du kniv på første kasse du ruller, så det blir en veldig kort serie. Det hadde vært... Det hadde vært... Okay. Men det tror jeg ikke på, tror jeg. Sånn. Jeg har kjøpt noen Chrome og 2-kasser, men det viser det at jeg har kjøpt dem... Jeg bommet litt når jeg skulle kjøpe, så... Det var ikke akkurat det jeg skulle gjøre. Men, samme det. Vi skal få kjøre på med flere kasse. Og jeg håper det at kanskje gamen er stille, da. Kanskje gamen ikke er stille. Jeg har til å pynte meg for anledningen fordi at... Nei, jeg har begynt meg for anledning fordi at madammen har bursdag i dag, og hun skal ut og feire til den. Så da er det kun å ta på oss dressen litt tidlig, ikke sant? Dressen. Alright, det går bare i nesten bare blått her. Det er jo litt kjedelig. Hva så? Jeg tror ikke vi kunne ha gjort... Skal vi se nå. Så det her er da Road to Karambit Doppler. Så det... Ja, det kan bli en dyr affære, eller det kan bli en bra affære. Vi skal gå på... Der. Så nå er det bare å sprette opp 20 CS Go-kasse. Det er en del av dere som har... ikke jeg skal streame. Eller om jeg ikke kunne streame det i forhold til den 2000 abonnenter-greia. Og kluet der er at jeg har ikke bra nok lettvinn til å streame. Jeg har... Ja, ikke nok upload. De andre gangene jeg har streamet den siste uka er når jeg har vært på DreamHack og når jeg har vært på besøk hos venner nede i Oslo, for jeg var jo en tur nede i Oslo. Men i august, merker jeg, 18. august, da blir første nye livestream fra det nye huset. Jeg skal flytte i august. Det tror jeg kan bli kjempe. Da får jeg ordentlig nettlinje i alt, så det gleder jeg meg masse til. Så, dere må bare spørre dere som må det, så frem til alt blir det bare, eller det blir YouTube-videoer. Neste Dragon King! Men, for å være ærlig, så har jeg egentlig nok Dragon King da, i en video. Jeg tenker flere. Jeg har ganske mange, faktisk. Så, og det her er også ganske mange av de her Dual Berettas. Ok, gamen har ikke gitt oss noe bra i dag, så del 1 av å få Karambit Doppler virker ganske... Del 1 så tror jeg ikke vi får Karambit Doppler. Vi har en del kasse igjen, det har vi jo faktisk. Jeg skal ikke drive å jinxe meg selv nå, så jeg ikke får noe. Ja, det kan jo hende. Plutselig så slår han selv med en Z-Track Scar 20 Grotto. Ja, ok. Uansett. Jeg håper dere har en fin helg. Jeg håper dere har koset dere masse. Jeg skal jobbe masse i helgen nå med å få laget flere videoer til uka som kommer. Det kommer mer damaspiller. Jep, det gjør det. Og det kommer mer Pimp My Village. Minecraft er ikke lagt på is. Og så får vi se hva mer som dukker opp i løpet av uka. Jeg har en del planer, skjønner dere.
Jeg setter veldig stor pris på at dere her og ser på, trykker og abonnerer og liker videoen. Og det veldig viktig at dere gjør en tommel opp på videoen hvis dere liker den, for da, eller gjør det. Da blir jeg veldig glad. Det blir sånn positivt. Ok, skal vi se. Vi har så veldig mange kromakasser igjen. Der passerte den rød for første gang, eller kanskje for den andre gang. Wow, så skjer det noe da. Nå har jeg fått to setter, så har jeg ikke gjort det. Vi har tre kasser igjen. Før vi styrer oss ferdig med dagens video. Det var en Manowar faktisk. Det var litt kult, og den bodde i full fart. Så, ja. Nei, det, vel, det har ikke vært så godt så bra i dag, folkens. Det har bare en som er klart igjen. Det vil si at vi må fortsette neste lørdag med Road to Krambit Doppler. Da åpner vi 20 nye Chrome-klasse, og så får vi se om vi da klarer å klarer å få noe bra. Så jeg regner med at i dag kommer vi til å få noe bra, fordi at jeg har sikkert brukt opp min løkk. Så det vi fikk i dag, hva som følger, det var både 1, 2, 3, 4 Grottos, noen Dual Berettas, System Locks og litt forskjellig sånn. Ellers så er det ikke så veldig mye mer å si enn at takk for at du så på dagens ekstremt korte episode med veien til Karambit Doppler. Vi snakkes neste lørdag, eller vi snakkes sikkert før den tid, men vi snakkes, ja. Ha det bra!